Jeg er så spent, jeg tenker på at jula den begynner nå. Jeg teller opp, jeg teller ned, og håper nissen kommer med noe snabelfint, et julatre, en kjempe overraskelse. Og hvis jeg tør, hvis han er grei, skal nissen få en klem av meg. Oi, oi, oi! Se på alle stjernene i vinduet mitt da! Nå er det ikke lenge igjen til jul. Og når jeg har hengt opp alle stjernene mine, da blir det julaften. Og jeg håper at nissen kommer, for da skal nissen få se det flotte vinduet her. Ja. Nå vil jeg veldig gjerne henge opp ei stjerne. I vinduet skal du stå, for jula begynner nå. Ja. Se på meg, ja! Jeg ser akkurat ut som nissen, jeg. Ja. Eddie? Eddie, hvor er du? Hvor har du blitt av, Eddie? En nisse! Det er en nisse på rommet mitt! Åh, Eddie! Eddie, du må komme! Det er en nisse på rommet mitt! Eddie! Hvor? Nei, Eddie, din tullebok! Der var det jo! Åh, Eddie, du må jo ikke gjemme deg nå når det er en nisse på rommet! Se da! Åh, du må hilse pent på nissen da, Eddie. Du må si hei, så skal jeg gjøre det etterpå også. Jo. Hei, nissen. Nei, det er jo bare en pyntenisse. Men det gjør jo ikke noe, for da kan vi jo øve oss på hva vi skal si når den ordentlige nissen kommer på julaften. Ja, Eddie. Hvis nissene har med en gave til deg, hva skal du si da? Da skal du si takk for maten. Nei! De skal jo ikke si det da. De skal si takk for gaven. Ja, det skal du si. Og så da, etter at du har sagt takk, hva kan du gjøre da da? Da kan du gi han en klem. Hvis du vil, da. Vil du gi nissen en klem med det? Ja. Oi, sånn. Oh. Sånn, ja. Nå vet du alt om hva du skal gjøre på julaften. Ja. Lille, lille nisse på juletreet mitt. Sånn. Og på julaften, når den ekte nissen kommer, da kommer han til å bli kjempeglad. For nissen, han er veldig glad i nisser. Ja, og så er han veldig glad i fantoranger, tror jeg. Jeg er så spent, jeg tenker på at jula den begynner nå. Jeg teller opp, jeg teller ned, og håper nissen kommer med noe snabelfint. Hvis han er grei.